Hei, og velkommen til Finnøy! Jeg er Gustava Kielland, og nå skal vi lage julestemning. Kom, bli med! Nå håper jeg du fikk lyst til å besøke Gabriel og meg her på Finnøy i denne flotte kirka. Hvis du bare går inn her, så finner du mer informasjon om hvordan du kan bestille en tur med oss.